God fredag! Hei! Vi har plater. Vi har ca. 2000 plater vi skal snakke om, så nå skal vi snakke på Innpust og Utpust. Det mest aktuelle akkurat nå er med for Oslo S på signeringsbesøk om et par timer. Ja. Det ble kjempe nice. De har kanskje fått, når du ser det her, så har Carly kanskje allerede vært her og signert. Sannsynligvis, med mindre vi er sykt raske på å laste opp denne videoen etterpå. Mm. Det har skjedd før. Ja. Denne her finnes på med Tiger Striper. Så det vil la seg forhåndsbestille. Veldig Oslo, dette. Og det, Tiger, det er sånn det skal være Tiger. Det er utrolig Oslo, som alltid da. Veldig Oslo til denne punkrocken til Oslo S. Mm. Tidevannstobakk, der gikk jeg forbi i kine våre dager når jeg ikke skulle bort og kjøpe sigaretter, men gå på jobb på Nervesen. Yes. På Ensjø. Der har jeg vært. Der hadde de gratis sigaretter i lunsjen for øvrig, på Tidevannstobakk. Det har synes noe som var før min tid, det er rett og slett. Oslo S, platten går til jo akkurat som Oslo S skal gjøre. Ja. Han krokete, melodiøs og veldig sånn fotball-anthem-aktig på en god måte. Det er sånn ikke si, veldig glattpolert fotball-anthem, men litt sånn rennesteins fotball, ja. Ja. Skrik og skrål. De er gode, disse gutter. Mm. Gutter vi gleder oss masse. Ja, det gjør vi. Oslo S, selvtitulert. For håpentligvis har vi et X-Alator signert i morgen også. Ja. Selvtitulert. Oslo S. Oslo S. App, vent litt. Nå med utenriks. Viktige ting har skjedd. På replacements-fronten. Dette er Tim. Plata de ga ut i 1985. Som jo er vidunderlig og veldig bra. Men som da Tommy Ramone produserte plata, så var jo Tommy Ramone i praksis død. Så plata har jo aldri hørtes veldig sånn defin ut. Nå, ikke at punkrock skal være debil, men Ed Stasium, han som skulle ha mikset plata i utgangspunktet, har nå da, hva blir det for noe, nesten 40 år etterpå. Endelig for sjansen. Og vet du hva? Dette låter som en plate som kunne ha solgt millioner. Jeg kødder ikke. Yes. Det er de fineste gitarlicks, det er piano, trillende pianoer, det er duo-aktig koring. Fra Rangardefanten og Fyllebøttene i Replacements. Apropos Rennesteins poesi, Paul Westerberg er jo gud i så måte. Replacements ute i en LP pluss 4 CD-variant. Og vet du hva? Har du ikke hørt Nowhere Man live med Replacements, så har du sjansen nå. Det var nok det også Kurt Cobain gjorde. For dette er sannet til Nirvana. Tim, må ha! Det var ukens tidligere utgivelse. Ja. Tilbake på Irregularly Scheduled Programming. Colored Lights. Supergruppe. Supergruppe med veldig mange kjente fjes. Vår venn og kollega Frode Strømstad, eller Frode I Was A King Strømstad. Sammen med... Det er hans juridiske navn. Det er hans helt oppriktig. Som med Tønes. Tønes, han står helt nederst. Jeg gjør det ikke. Tønes, altså, Frank Tønesen. Altså, sannsynligvis kanskje her nede. Kanskje. Tønes, og så er Bård Ingebrigtsen med. Mm-hmm. Det er noen sånn, litt sånn usual suspect som er med her. Spilt inn i Egersund. Det er vel med. Hvem er det siste her? Ole Reidar Gudmestad og Thomas Pettersen. Kjempegøy. Ja, for de som kjenner I Was A King-universet, så er du ikke milevis unna, men det er noen små sånne snakkende greier som du ikke har hørt fra den kanten før. Ja. Mm. Jeg satte veldig stor pris på det når vi spilte den, men jeg kommer til å spille den igjen. Ja. Snakket om kjente fjes. Tom Hell. Har vært innom og signert en plate av nytt album. Dobbelt album, faktisk. Har fått litt tekst fra Jonas Alaska, den ene låten her, og generelt. Ja. Begått et godt album. Han er jo en framifrå popsnekker, denne Thomas Helland. Mm. Åh, det skulle jeg ikke sagt uten å vite alle hva han egentlig heter. Beklager. Men gratulerer med finfin platte. Yes, har han kallet Beach Boys? Ellers er det Sheryl Crow. All I wanna do. Det var én måte å finne ut da. Ja, kjøp platta. James Blake, Pearl Brut.
med det imageet han prøvde å bygge opp, at han er ikke helt singer-songwriter, han er tilbake litt i elektronisk territorium. Ja, og det vet du hva, det kleder han, det kleder han veldig godt. Jeg har på vegne av bedriften så har jeg våget påstanden, er dette James Blakes beste plate? I et herværende nødskriv. Det får ganske mye back. Ja, låta, hva heter den låta? Jeg må se hva den låta heter. Loading, spor 2. Kanskje noen favorittlåt hittil i år. Yes! Altså, du hørte det her topp, først. Hvertfall topp 2, kanskje ikke topp 5. Ganske så, det låter veldig oppdatert. Nemlig. Sånn klubblyd politisk, hvis jeg lov å si. Så er det, som jo alltid med James Blake, det er ganske sånn litt søkende, litt sånn Brian Eno-esket til ambiente lydbilder. Jeg liker når han kødder med ting og ikke er sånn veldig rigid singer-songwriter. Ja, det her var, ja, dette hadde jeg ikke forventet. Dette var veldig, veldig bra. Det er så gøy, jeg blir overrasket og innrømmer at man kanskje liker ting, men trodde man ikke liker. Playing Robots into Heaven. Kan vi to utgaver, en påkostet deluxe-utgave, og så den vanlige som har stående på bukken. En vanlig arbeidergassutgave. Yes. Allemannsutgave. Yes. Filthy Burger Girl, eller Filthy Burger Girl, kan også være allemannseie, dersom du noensinne har fått hjertet ditt knust og har forsøkt å lege det med delay og fastbedømme. Det funker veldig bra for de på forrige albumet, og dette er kjempegodt spilt inn eller skrevet i Berlin. De har eksperimentert litt mer med trommene, har litt mer sånn, sånn R&B-type kopp. Ja. På låtene nå. Lo-fi, R&B, indie-rock. Ja, det er litt indie-pop, vil jeg si. Det er veldig tydelig garasjesympati og liksom punk, riot girl, attitude til musikk. Ja. Det er generelt... Jeg kjøper det, ja. Ja. Kjempebra. Ja. Anbefales. Vi skal til... Ja, kanskje også uglønt kopp. Jeg er usikker på om det er Alabama eller Georgia, men vi skal i hvert fall... Her skal du jo være forsiktig. Her skal vi være forsiktig. Her er det, her må vi ha breddegradene i orden. Brent Cobb, eller Fetter Cobb, det er jo fetteren til superprodusent Dave Cobb. Som vil også ha produsert denne fetter, tror jeg. Han pleier å gjøre det. Det er nok en sånn, hva skal vi kalle det? Kontrikanask. Du slår sammen to sjangere. Litt sånn kjærlighetserklæring til, til sørstatene. Det har ingen gjort det. Ingen, det er helt det er nybrottsarbeid. Men det er liksom både, hva skal jeg si, liksom enkelt og komplekst på samme tid med Brent Cobb. Fordi han... Det skal være så lett at du ikke legger merke til at det er vanskelig. Ja, men det er liksom, ja, komplekst og enkelt på samme tid. Gode tekster, han er veldig god til å name-droppe uten at det låter kleint. Jeg tror både Sturgill Simpson, Jason Isbell, Margot Silker, Brandy Clark og Brandy Carlyle blir i hvert fall nevnt en gang hver, om ikke flere på den platten. Så da er han nesten like god til namedropper som den med er. Ja, hva da? Et album som kom for en stund siden som ikke har hatt inne tidligere, Corinne Bailey Rae sitt nye. Hun likte jeg veldig godt videregående. Ja. Litt, holdt på å si... Dette her låter jo ikke helt sånn som Corinne Bailey Rae har gjort før. Det er det jeg begynte å si, så ble det sånn, det er ikke det jeg er vant til. Men jeg setter fortsatt pris på det. Ja, dette er jo nærmest et slags konseptalbum om... Nå husker jeg ikke i farten hva han Kisen heter, men han har laget utstillinger. Han er, si, han er jo kurator på et museum på The South Side of Chicago, der man ikke skal bevege seg etter at det blir mørkt om kvelden. Verdens fjerde farligste by, eller? Neida, det er hyggelig der. Men jo, han kuratoren han har laget en utstilling med, som tar for seg liksom afroamerikansk politisk, politisk historie, kulturhistorie. Og dette er liksom låter som hun både har plukket opp underveis og skrevet, tror jeg. Som er da inspirert av denne utstillingen. Det spiker sjangermessig i alle retninger. Absolutt alle. Absolutt alle, faktisk. Det gjør ikke Kylie Minogue.
Hun holder seg veldig fint innenfor den litt svette elektronika-discoen som du har begynt å forvente litt fra de holder det siste. Dette er kanskje litt med... Du hadde sagt noe om at de forrige platene var liksom ikke så tiltenkt en tematikk, og så har du kommet her med en liksom... Her var det en tydeligere baktanke. Okay. Hva baktanken var, har du ikke gått ut med. Jeg tipper det her hadde gøy. Jeg lurer på om hun hadde gøy på klubben en gang. Og dette er fortsatt bangers og anthems, det er euforisk og svett. Ja. Av og til litt trist, men du skal fremdeles kunne danse det av deg. Ja, bra. Dette synes jeg var gøy. Bar Italia. Bar Italia. De var Italia. Sånn, spilte på Bylarm og nesten. Ja. Liksom småpretensiøs britisk London-trio. Nei, er de pretensiøse? Jeg synes de er litt pretensiøse, men jeg er self-aware på den. Jeg elsker det. Ja. Det er litt hakkete, litt kantete, men like fullt ganske. Ikke så catchy, altså. Kjempe-catchy. Ja, der er låter, og der er far... uventet vokal. Spesielt vokal jeg har noe rart for, for de synger så rart. Par runder på spilleren, så sitter det greia her. Altså. Skikkelig. Ja, det er det. Har veldig troen, så kommer det vel å lage ny, om jeg ikke så fryktelig. Ja, da. Ja, da kommer en ny platte om halvannen måneds tid, tror jeg. Ja, da skal jeg stå her igjen og sikkert være like entusiastisk. Elsker dette her. Ja. Kanskje ukens indie-plate på minne. Tracy Denham, jeg trodde det var artisten, nei, og plateren til Bar Italia. Det er motsatt. Yes. Bar Italia for øvrig og en bar et sted i Sverige, fant jeg ut, så det er googlet. Tipper også det er en Bar Italia. For H. Som heter Tracy Denham. Litt trengt, hvis ikke. Antagelig. Ervestaden er nok ikke en bar noe sted. Det hadde sikkert vært et ganske født konsept for en bar. Ja. Litt nymotens take på folkemusikk. Dette er svensk-norsk. Sammensetning musikere som har gått delvis på musikkhøyskolen og den typen greier. Jeg tror det er jo veldig tydelig å høre at de har gått på skole, ja. Men de har nok også hørt på mor og far, skråstrekk, bestemor og bestefars gamle Fairport Convention og Stila Span-plater. Eventuelt John Martin eller Richard Nina Thompson, apropos Fairport Convention. Jeg så de hadde en sånn liten showcase på høstlanseringen til Rockefeller. Taket på Rockefeller. Kult! Det var knist stillegitt da de spilte. Det var smektende vakkert, og det var altså en sånn spille... Hva skal jeg si? En sånn spilleglede. Det har vel som sagt alle musikere, men det var en sånn musikalitet som må oppleves. Jeg håper at det var like fint som det var den gangen de spilte her, men det er forrige albumet, Ingen mer gråter, som er bejublet av prisbelønnet. Absolutt. Her er godt frisk pust i folkemusikk revival, og folkemusikk veldig morsomt instrumentering. Folkemusikk brugg. Ja. Poppet til salmer og salmer til poplåter. Ja. Ja, hvorfor ikke? Fint. Hva er dette? Dette er ikke Kåre Brutteren Ingebrigtsen. Han er vel på jobb på et fotballag. Dette er Brutter. Det er vel brødrene Valdemrød? Fredrik og Kristian? Eller er det noe fettere? Det er familien Valdemrød i hvert fall. Det må være brødre. Jeg tror det er brødre. Det var det jeg fant ut på min... Uten at jeg begynte å stalke noen intenst på Facebook, så var det det jeg konkluderte med. Åpent for kommentarfeltet er åpent der som du er i familie med noen av de og kan rette på oss. Men dette her er elektronisk. Ja, det er det. Det er det. Det er også ganske sånn... du sa disco etter i sted, Karl Evnog. Dette her er jo nesten litt sånn anti-disco på en discoete måte. De har jo tatt et... De har hatt på seg snorkel og dykkemaske og stupt uti gamle breakbeats og sånn... Breakbeats er bare i ferd med å komme skikkelig på mot. Ja, men litt sånn hva kaller jeg det? Altså, det er noen sånn eksotika greier inni der. Det er... Litt antydning til bilmekanikerverksted. Ja, hvis ikke at de lagde så mye musikk, men jo, de gjør på sånt. Lapsteel, gitar og autoharpe. Ja. Dette de har holdt på med dette her liksom utforskningen av diverse breakbeats og litt klubbmusikktendenser i over 10 år og har gjort det med litt mer strenge instrumenter på denne utgivelsen. Så man har funket veldig bra. Høres ut som vi snakker om noe totalt uspillbart og uhørbart nå, men det er faktisk ikke det. Absolutt ikke. Dette var
ganske så gøy faktisk. Jeg setter skikkelig pris på det. Jeg synes det var veldig gøy. Jeg prøver å selge det inn så for de folk som ikke nødvendigvis hadde hørt det hvis jeg bare sa at det hørtes litt dubbete disco ut på en pedal-lap-stil. Ja. Brutter. Brutter. På Susanna Sonata-label. Ja, ja. De holder i familien. Night Beats. Jeg husker ikke hvordan det låter, jeg. Det en dude, tror jeg. Som har laget et sted, singer-songwriter-garasje. Eller en singer-songwriter i en garasje. Ja, ja, eller en hel garasje med singer-songwriteren. Yes. Og det det på denne, jeg. Det veldig litt den her syrete estetikken som på en måte blør litt gjennom, uten at det blir helt spesielt. Ja. Må sjekkes ut igjen. Skal jeg reignere den Night Beats. Ja. Spiller flere Night Beat Beats. Hexvessel kan jeg alt om finsk svartmetall på sitt aller svarteste. På sitt kaldeste og ondeste. Ja. Det bra på. Ice Clear vinyl, hvis ikke det var klart og tydelig. Mm-hmm. Maria Kandegard Trio har lagd bra ting tidligere, og gjør det igjen. Ja, dette her er jo, hun er jo altså en av landets altså fremste pianotrillere, pianospillere. En sterk piano-uke denne uken. Ja, virkelig. Den trioen består jo foruten om Kandegard selv. Og så er det vel Thomas Strønen på trommer, og Ole Morten Vågan. Ja. På double bass. Ja, det er jo en rytmeseksjon de fleste kan misunne Maria Kandegard. Som gjør at hun får nærmest fritt spillerom til å utforske tangentene. Man vil jo ha fritt spillerom generelt. Ja, godt at hun får det hun fortjener, og hun gjør det absolutt beste med det. Steinbra. Rett og slett steinbra. Live at Dokkhuset. Dokkhuset. Frode Haltli er en fyr som har sluppet masse morsomme utforskninger i løpet av Avant-folk-prosjektet sitt. Ja. Blir det noe trekspill, lurer folk på? Ja. Ja, så det holder. Det blir trekspill for alle de som ikke likte å like trekspill, men ja. Det blir også andre ting. Noen er jo vare for trekk. Så, ja, men her skal, går det, her går, trekk, ja, her men går det tidligvis så fort og er så artig at det selv den mest intense. Det er så sykt vanskelig å spille. Ja, det er det må være det. Det er helt, det høres i hvert fall sykt kult ut, og jeg vet at jeg aldri hadde fått det til. Nei, ikke heller, jeg har ikke sjans. Og et sånn stjernelag av musikere som har vært med å realisere den visjonen. Det er jo en, det er jo et slags, litt sånn pågående prosjekt som alt de har, om å liksom få med seg ymse musikere til å måtte utforske jazz-folkmusikk. Ja. Gjennom litt sånn ulike typer lydbare linser. Ja. Så fortsett med det. Han har vel hoppet over på Jazzland Recordings? Byttet på Jazzland Recordings. Totaltlig. Triptik. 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 Sterk jazzpiano-uke med andre jazz. Ulvo. Mm. Jeg har lyst til å kalle det Ulvemo alltid. Ja. Men han er har tatt en utdanning innenfor improvisasjon. Mm-hmm. Vi kjenner han fra sitt arbeid med Epletrio, litt sånn understated og veldig mektig jazz. Yes. Ja, har vel også samarbeidet med Marit Larsen, Solveig Slettagjell, Tom Hell. Tom Hell. Mm-hmm. De har vel lyst til å ha gitt ut en, er det juleplate? Uansett. Ja, må du det. Nå har Andreas Ullevold tilbake med, dette er jo en, det er jo nærmest en ren piano-jazz-plate, ikke? Yes, men han har fått med seg Arve Henriksen på trompet. Ja. Som vi sikkert har. Ja. Sammen med Giovanna Pessi og Håkon Åse. Mhm. Fin plan, ja. Fin plate. Lydia Loveless. Har du hørt på meg Bloody Valentine, eller skyver du som testen? Hun har nok hørt på det, men hun er vel fra Chicago. Sånn, ja da. Ikke måte for alle som har overlevd der nå. Ja, og hun lever vel der, har vel overlevd både det ene og det andre. Nå nylig et samlivsbrudd med vel en tidligere gitarist i bandet, tror jeg. For øvrig en, som de gjorde en framkrokonsert på god gamle Bøkkes i Oslo for noen år siden. Men nok om det. Dette er første låte på 2-3 år. Det er litt mer tilbake i den heartland, den der gode heartland-rocken som hun måtte slå gjennom med. Sånn heartland-rock
blandet med liksom klassisk amerindi, altså den, ja, nevnte Replacements var en del av den. Dance Junior, husker du? Fin gjeng. Ja, fin gjeng. Hun er jo relativt utleverende i teksten sine, så her spares ikke på noe. Og så gjør du ikke noe at det er kledd inn i litt sånn, ja, litt sånn hestetrampende digg hardladrock. Godt å ha henne tilbake. Godt å ha tilbake. Mm. Det er godt å se hans pullback-solo for første gang. Ja. Han har man sett i sånt som Skadedyr og Flykt. Moskus. Og Moskus. Atomic. Han spiller trommer. Han spiller mye trommer. Han spiller. Han spiller det... Perkusjon, kanskje. Hvis man spiller mye trommer, blir det teknisk sett perkusjon. Helt sikkert. Et eller annet sted, altså, går en teknisk grense. Ja, jeg kaller det trommer, ja. Trommer, perkusjon og objekter, gitar, kassio, keyboard, stylofon, balafon, harmonika, flute. Jeg kan fortsette faktisk ganske lenge. Tilfeldig? Mange ting. Tilfeldig? Absolutt ikke. Nå, eller neppe? Neppe. Vet du hva mora og kornene setter? Ja, det er jo en sånn, altså det er jo The Reigning King and Queen over norsk kortmusikk. Og beklager Knut Buen, men Hans Fredrik Jacobsen og Tone Hulbergmo, mor og far, de er jo ledestjerner på norske folkemusikk-himmelen. Jeg er utlending. Jeg har ikke fått med meg alle tingene der. Nå skal du hjem. Nå skal jeg hjem! Mm-hmm. Randy Tietingberg-trio. Gøy, bra. Mm. Og viktig. Jeg vet at farmen min ser hun hver gang hun spiller noe i Savannah. Ja. Og jeg er stort begeistret. Jeg har ikke hatt muligheten til å se henne enda, men jeg skal gjøre det mer. Nå er hun vel tilbake i litt mer sånn, hun har vel forlatt dette litt sånn americana-aktige uttrykket hun har hatt på noen av foreplattene sine. Nå er hun tilbake mer i sånn... Tad jazz. Rein jazzland. Ikke labelet, men sjanger. Rein jazzland på kjøttelige kulturer. Ja. Drab Majesty har gitt ut 4 nye låter. Det er kjempegøy. Forhåpentligvis så kommer det også et album med mer enn 4 låter snart. Ja. Igjen i elektronisk territorium, og en featuring Rachel Goswell. Hvem ble det igjen? Husker du hvem det er? Jeg mener, jeg har den på tvingen i så hardt at vi ikke klarer å si det. Hvis ikke skal vi skrive det i kommentarfeltet der da. I første person så skriver jeg i kommentarfeltet for en shoutout på slutten av neste video. Ok, greit. Skal vi tilbake i trommeterritorium. Her er med britisk jazzmusiker Yusuf Days. Da har vi for så vidt gjort andre ting. Han har vært en litt sånn generell artist. Ja. Og har laget en plate som han kaller for Black Classical Music. Det er hans første soloplate. Det var stort, intens og sykt bra. Hesutlesende, og til tider veldig svårt seriøst. Mm. Jeg likte den kjempegodt. Jeg har ikke fått hørt den, jeg har den på lista mi. Du skal glede deg til å komme ned ut på lista deg. Ok, gled meg. Jeg ønsker meg sånn size. Her har vi Traumesenteret. Det er Bisse sitt 14. studioalbum. Bisse? Og dette handler, titelen røper jo at dette er altså relativt seriøs tematikk. Det er liv og død på spill. Og blant de mest, jeg tror det ble omtalt som en minneplate. Okay. Det er ikke sagt hva som skal holde seg minne, men dette er i hvert fall laget. Bisse er jo en av de, fremste danske sanger-låtskriverne. En husfavoritt. Yes. Mm. Lagde mye bra, den er også veldig fin. Syntax Tell Orchester. Ja. Et navn jeg har uttatt feil de siste 20 minutterne. Det er for at du finner ut hva det var. Jeg var helt sikker på at det var Tell Orchester. Ja, men det har jeg til hvert også. Jeg tror jeg forlåter hver gang de gir ut den i plottet. Ja. Det er vel det en stund siden de gjorde det? Ja, det ser ut som det er lenge siden. Har de flyttet nevnverdig på seg siden sist? Jeg mener at de har flyttet litt på seg, men jeg tror det var innad i landet. Ok, så ikke musikalt, altså? Nei. Ok, det er betryggende å høre, for da kan fansen av Syntax Terrorkester. Det er vanskelig, det er veldig vanskelig. Den er på vei, resten er på vei ut med en gang vi begynner å si det. Da kan de trygt finne frem gummistøvlen sine og spassere ned til oss i Møllegata 1. Da har vi plata med Syntax Terrorkester.
Og dette her han Matthew Halsall. Ja, en spirituell jazz. Ja. Litt forsøk på. Ja, ja, ja. Definitivt. Og da måtte vi litt sånn, hva skal vi kalle det? Mangler et bedre ord eller uttrykk, moderne tagning. Åpenbart sine Pharoah Sanders og Alice Coltrane plater i hylla han der. Mm. Mm. Brite. Spiller trompet. Jeg gjør han ikke det? Jeg tror han spiller trompet. Ja, jeg har jo en plate med han, men den, med siden er så ganske lenge siden jeg spilt. Ja. Og fant ut at dette ikke var han Arcade Fire-gutten som ble cancelled, men Goren. Som var sluttet i Arcade Fire. Ja, det er kanskje så dumt å gjøre nå. Begått ikke helt soloplater, men med Sister Squares. Ja, det er vel en litt mer, litt sånn Middle of the Road singer-songwriter-plate. Mm. Sterk piano og singer-songwriter-uke. Ja, absolutt. Kiefer Sutherland har vel blitt, nei det er ikke Kiefer Sutherland. Han streiker vel for tiden. Han er en av de som har hevet seg på den, så vidt godt det. Ja. Kiefer er en, han er vel en, det, jeg vet faktisk ikke hva det er. Bortsett, det er gitt ut på Stone's Throw. Elektronisk med hiphop-sympatier, ja. Eller hiphop med elektroniske sympatier. Det er fint i grenseland, plasserer seg veldig godt der. Ja, litt sånn Madlibet altså. For eksempel? Ja, mer sånn, hva du si, pop-elektronisk, okay. Det sier mening. Ja. Kåre Lindrhus. Skulle vært det forrige uke. Ja. Kanskje i tide, men kom nå. Ja. Han har gitt ut ganske mange platter før. Han er jo også en venn av huset. Det er vel også sånn klassisk sanger-låtskriver-rock. Men jeg er så glad i det. Vi er det. I tide til høsten, man skal liksom høre på det når det regner litt, så har jeg gjort i dag. Absolutt. Anbefales som alltid. Anbefales alle øyeblikker på øyeblikker. Skal vi ta resten av retrobunken da? Ja, var det noe mer å snakke om? Nei. Hva er det som er en spørsmål egentlig? Egentlig ikke. Tom Waits. Tom Waits katalogen på Island har blitt remasteret. De tre første. Tre første, spør du? Her har vi bare to. Det er fordi... Nå skal jeg bare se hvem er det vi ikke har fått. Vi har ikke fått Swordfish from Bones. Vi har ikke fått nok av dem. Mm. Her har vi Rain Dogs fra 85 og Frank's Wild Ears fra 87. Mm. Remasteret av hva heter han igjen? Han er en sånn, han er i hvert fall Tom Waits faste kumpan når det kommer til lydskriving. Ja. Og så har ekteparet Brandon Waits oversett det hele. Tipper jeg sitter i og lusker i bakgrunnen og sikker fransk grønner. Man skal jo det. Har ikke rukket og hørt disse remasterede utgavene enda, men kjennerne sier at dette låter utsett. Mm-hmm. Så vi gleder oss til å få den siste i tillegg, og gjøre den trioen komplett. Absolutt. Jeg satte skikkelig pris på å ha mulighet til å spille Breeders igjen på 45 og gjennom 70 vinyl. Oi, oi. Det er... Jeg har hatt en kjempefin start på dagen, jeg. Hørte slitsomt ut? Det går ikke fortere. Det går helt kjempegøy. Utsøkt. Lydkvaliteten er fantastisk. Ja, dette er jo en pilar i moderne indie-rock. Det er blant de viktigste tingene man har gjort. Moderne indie-rock, nå hørte seg gammel ut. Det er jo for så vidt også. Platta fyller 30 år i år. Veldig fin utgave. New Pornographers. Sin andre plate fyller 20 år i år. Så det er kanskje ikke så mye lenger. Dette er jo en plate som jo bare er sånn proppfull av spilleglede og ja, jingle-jangle-pop. Det er jo også så gøy. Det er nesten så jeg vil si at dette er en perfekt pop-plate. Oi, en perfekt power-pop-plate. Ja, det vil jeg si. Susan Tedeschi, nå, eller er det Tedeschi? Du har jo skrevet særoppgave om... Er hun affiliert med Tedeschi Trucksman? Ja. Ja, det er henne. Yes. Som hun har sammen med ektemannen sin, Derek Trucks. Fantastisk. Hun er jo en slags moderne blues-rock, skråstrekk, americana i det meget vide begrepet. Og en sånn jam-rock-legende. For dette er ekstremt ubevandret territorium for meg. Ja. Denne sjangeren er kanskje litt sånn uglesett blant oss hipstere. Jeg vet ikke. Meg også? Men dette låter veldig, veldig fint. Det er rock, rett og slett. Men glad i rock. Fra 1998.
i Rema Strauk-farge. Og så en colaflaske i bånd farge av min. Ja, elsker rock. Spill høyt, spesielt i helgen. Skal man gjøre det samme med Billy Bragg? Absolutt. Stå på krava, synge Billy Bragg. Dette er en reutgivelse av en reutgivelse. Nå på svart linje. Fantastisk. Viktig plate. Det er jo Sariot with Spy vs. Spy. Alle som, if you know, you know. Hvis ikke, kjøp den. 1975 sitt debutalbum. Er det fra 1975? Absolutt ikke. Jeg tror ikke de er født i 1975 engang, noen av medlemmene. Noen av oss er født i 1975. Det er ikke meg, kan man gjette. I hvert fall en viktig plate for folk som var 10-åringer i 2013. Ja. Jeg denne her, men jeg hørte bare den ene låten, så skjønte jeg aldri hva han sa. Nei, og så er det sånn at dette er en utvidet sak. Mm. En, er det fire LP'er, er det ikke? Eller, så det er LP'en, og så er det de tre EP'ene som har vært sånn samlerobjekter og veldig ettertatt på brukmarkedet. Mm. Dette er alle 1975-låtene en kan. Ja. Og essensielt å ha, spesielt hvis du var og så de, eller skal se de i Spektrum. Ja. De er fremdeles populære. De lager fortsatt veldig god musikk. Gjør de. Men der kan jeg den ene teksten, som jeg synes er ganske hard flex for meg. Diksjon, fremmed begrep for 1975. Kan du noen tekster med Rancid? Jeg kan absolutt ingen av tekstene til Rancid heller. Det er ikke min type punk. Ok, det er min type punk. Yes. Fra asken av Operation Ivy så kom steg Rancid opp. Dette er debuten fra 93, også en plate som fyller 30. Det er jo så jævla tøft. Og det er jo så jævla bra. Det går fort og hardt. Ja, dette er jo... den er produsert... ikke produsert, den er vel en av de som ikke er produsert av han Brett Gurewitz fra Bad Religion. Og så er jo Lars Fredriksen er jo ikke med på den første plata. Han kommer jo først på plate nummer 2. Tøft! Det er også Pentagram! Synes jeg. Jeg er glad i Pentagram, det er jeg. Ja. Så spilte den masse på videregående. Ja, hva, dette her er dette en samling med... det er vel en slags samling, ikke? Jo, det er en, de har gjort denne her i så mange utgaver etter hvert, at man mister litt oversikten over hva som er inneholdt på alle nye re-timelser. Ok. Men det er litt nice å ha den på ny re, og du har de viktigste låtene er det. Ja. Relapse har gitt den ut på ny. Ok. Nydelig. Da står vi på det. Dette her er jo tanta til Freddy. Nei, det er ikke lov å si. Kanskje gjør det. Nei. Maria Callas, en av musikkhistoriens aller største. Ja. Uansett uttrykk, må det være lov å si. Dette her er Warner Classics har, nå skal vi se. Dette her, jeg holder to utgaver av den samme platta. Jeg holder en på rød vinyl. Og en på vanlig svart vinyl. Jeg er på langt ifra noen Maria Callas kjenner, men dette her skal nok være ganske godt kuraterte samlinger. Mm. Hvor hun da, altså det er konsertopptak, blandet konsertopptak og studiotak, ja. Mm. Men jeg da har måttet lyst til litt sånn nøkkelar, eller da, nøkkellåter da. Arer, jeg ser det. Det er det. Altså, opera er fantastisk, spesielt kanskje på plate. Hvis du ikke kan se det liksom in person, så kan du godt samle deg på en god innspilling. Ja. En sånn type ting som er veldig make or break innspilling. Så hvis det er, hvis lystene går og sier at det er godt jobbe, så ha samlingen. Det har vært vanskelig å få tak i ting da. Ja, knapt nok noe tilgjengelig på ny vinyl i hvert fall. Yes. Klassisk hjørne. Malersymfonier. Ja. Kjenner av Oslo symfoni, eller Oslo Filharmonien er det vel. Kjenner jo Marius Jansson, så han døde vel for noen år siden, men på scenen av det. Det er hardcore, det er dritt. Ja. Det er ikke tøft, det er hardcore. Det er hardcore. Dette her er med Liket Orkester, er det nederlandske, franske land. Royal Concert Gebow. Gebow? Ja. Maler er jo, apropos hardt, Maler var jo ganske greit. Det er så mye klassisk musikk som kan regnes som ganske hardcore. Ja. Bare sånn som...
Ting som også kan falle inn under kategorien hardcore, dog kanskje ikke denne spesifikke platen. Nei, for dette er jo nærmest, det er jo det nærmeste han har kommet ut Brasil i plattform. Det er ikke sånn Corcovado og sånt på den platten her. Corcovado. Mars Davis fra 1963 med Gil Evans, som jo, og det er jo 448 forskjellige musikere som spiller på den platten, men alle under syndig ledelse av magister i arrangering og orkesterledelse, Gil Evans. Nydelig! Hva sa du? Jackson Browne, selvtitulert debutalbum. Her i sånn veldig for seg gjort repress og cover, da remaster for anledningen. Her kommer 71-72, eller noe sånt. Ja, spiller i låter. Platta er kjempegod. David Crosby på Harmonies. Ja da. Hele bøtteballetten er med. Hele denne LA-bøtteballetten er med. LA-gang. Resten av katalogen kommer fortløpende utover, også i remaster utgaver. Vi begynner på begynnelsen. Så som jeg begynte på i forrige uke, så kan jeg diverse Slades. Denne gangen så har vi den fin farge på vinylen, litt sånn sneak peek. Koselig. Den er kanskje ikke live. Den er ikke live, og så er det jo med da, dette originalcoveret. De kalte seg Ambrose Slade, som vel gjorde det helt in the beginnings. Nydelig. Proto-glam rock. Det nærmest kanskje enden på Slade Reissues. Ja, antageligvis. Vi nærmer oss nok neppe. Slutten på redegjørelser av Ryuichi Sakamoto-platter. Og det er jeg også veldig glad for. Ja, filmmusikken han gjorde til The Revenant. Filmen som endelig ga Leo Oscar. En Oscar. Ja. Han var tilbake og sov i en bjørn her. Intens opplevelse. For langt hår og skjegg, og så vinner Oscar. Tydeligvis. Da sliter jeg. Og så Asing. Ja. To etterspurte platter med Sakamoto. Hiphop fyller 50 i disse dager, eller i år. I den anledning så gir Def Jam ut en rekke plater utover høsten. Det er gøy å ha Mio og sånt tilbake. Ja. YG's debutplatte fra, eller jo, jeg mener det er debuten, fra 2014. Nio's debut fra 2006. Jin Aiko er fra Silas. Alle er på fruktpunch lilla vinyl. Yes. I tillegg så kommer det, får vi inn veldig, veldig snart, Beastie Boys, Slice Into Ill, debuten til Public Enemy, Rick Ross sin debut, og Music Soulchild sin Artist One Sing. Og så kommer det noen flere godbiter utover oss. Det er kjempebra. Ja, det trengs. Helt til slutt, en reutgivelse av en platte som ikke er så veldig gammel, men som er aktuell, vil jeg si. Dina Øgan har tatt av. Ja, Dina Øgan har jo tatt av, ja. Dette er Daniel Øgren fra Dina Øgan. Er det en sånn bokstavordspill på det? Det jeg har tenkt tanken. Ja. Jeg vurderte det veldig da jeg skulle sette ut denne platen i katalog. Vi skulle opprette en Dina Øgan-seksjon. Akkurat. Synes du det er utgivelsen sterk nok at vi får en Dina Øgan-avdeling? Ja, det, vet du hva? Det tror jeg faktisk. Uansett, det der er en platte opprinnelig fra 2020 som er en... også litt sånn sjangeroverskridende, litt sånn sjangerløs. Ja, altså, sjangerløs er bra. Ja, men den kunne like... Altså, den er jo gitt ut på Mr. Bongo, som jo er en primært et label for... ja, mye brasiliansk, søramerikansk, mye litt sånn Latin disco house ting. Denne her er jo forstått ikke Latin house, men det er veldig mye latinske, eller søramerikansk folkemusikk. Fint! Ja. Det er sant faktisk på. Samtidig med litt sånn soul-elementer, pop-elementer. Stort sett instrumentalt. Det er et par låter med vokalbøk. Med hun, hva heter den? Anna Amlund. Ja, det er låta som heter I dag. Så jeg hørte på repeat i går. Veldig, veldig fint. Så du hørte på I dag i går? Skal du høre på I dag i dag? I dag skal jeg høre på Replacements. Det er sant det. Så jeg vet at det ikke egentlig skal spørre. Så nå må jeg nesten gå. Kanskje vi skal høre på Replacements? Siden jeg ikke har gjort det. Ja, det synes jeg. Det skal du også. Og så skal du høre på mange av de andre plattene som jeg har snakket om i dag.
Og så skal du komme ned og slå S signere plater, eller så skal du kjøpe de signerte vi har igjen. Ja. Av meg i morgen. Det synes jeg. Skal vi gå hjem da? Ja. Well. Well.